God president. I dag behandler vi dokument 8-forslag om sykehustilbud ved Odda, Narvik og Flekkefjord sykehus. Og jeg er glad for at vi i dag kan si at det blir ro rundt sykehusene. Beslutningen som nå tas gir mulighet for god rekruttering og ikke minst stabilitet ved sykehusene. For det har vært mye uro rundt sykehusene, stort engasjement, og det har vært diskusjoner ikke minst knyttet til de akuttkirurgiske tilbudene. Dette har skapt usikkerhet. Ved behandling av Nasjonal helse- og sykehusplan diskuterte komiteen at sykehustilbud kan bli for lite og for sårbart, og at samme kvalitetskrav skal stilles til alle sykehus. Spesialiseringen som pågår stiller større krav til miljøer, og det stiller krav til at de kan håndtere komplekse situasjoner. Derfor slo Stortinget fast at sykehus skal inndeles i regionsykehus, store akuttsykehus, akuttsykehus og sykehus uten akuttfunksjoner. Men sykehusene skal samarbeide mer og ikke konkurrere med hverandre. Flertallet i Stortinget spesifiserte hva et akuttsykehus skulle inneholde, og vedtok at sykehus som i dag har akuttkirurgiske tilbud, fortsatt skal ha dette når hensynet til pasienten gjør det nødvendig. Geografi, bosetningsmønster, værforhold og avstand mellom sykehus må tas inn i vurderingene i opprettholdelsen av sykehustilbudene. Alle sykehus skulle utarbeide utviklingsplaner, og Stortinget ga føringer hvordan disse skulle utarbeides. Høyre er opptatt av at gode prosesser i disse utviklingsplanene skaper trygghet og forutsigbarhet. Og det er nettopp viktig for å få ro. For det er forståelig at endringer skaper usikkerhet. Men Stortinget slo fast i Nasjonal helse- og sykehusplan at ingen sykehus som skulle legges ned som følge av planen. Vi skal ha en desentralisert sykehusstruktur i landet, og flertallet la vekt på behov nettopp for å utvikle alle sykehusene og også en god organisering av akuttberedskapen. President, i kjølevannet av helse- og omsorgsministerens konklusjon i foretaksmøtet 24. april har det vært behov for å avklare hvordan tilbudet til Odda sykehus kan sikre nærhet til sykehustjenester og trygghet for befolkningen. Jeg er glad for at ministeren stadfester at Odda sykehus fortsatt skal være et akuttsykehus. Tilbudet skal ikke reduseres, men styrkes på mange områder. Akuttberedskapen med døgnåpen skadepoliklinikk vil være tilpasset lokale behov, blant annet som følge av økende turisme både sommer og vinter. Odda sykehus har spesielle utfordringer på grunn av sin geografiske beliggenhet og risiko for stengte veier. Statsråden sier at den samlede beredskapen for befolkningen til en Odda sykehus skal være på samme nivå og i tilsvarende trygghet som i dag. Sykehuset skal håndtere situasjoner med akutt alvorlig syke eller skadepasienter og kunne stabilisere for videre transport. Det skal utarbeides en beredskapsplan med tiltak for å møte ulike scenarier, herunder situasjoner med stengte veier. Og beredskapsplanen skal utarbeides i samarbeid med de ansatte på Odda sykehus og med kommunen og øvrige aktører. President, når det gjelder Flekkefjord sykehus påpekte styret i Helse Sør-Øst mangler i forhold til de krav som prosesser og dokumentasjon gjelder for saker når planlegging skal gjøres i akuttfunksjoner. Det er godt med at ministeren sier seg enig med styret i Helse Sør-Øst at den foreliggende utredningen ikke gir grunnlag for å fatte beslutning om fremtidig driftsmodell ved Flekkefjord sykehus. Det er behov for å sikre forutsigbarhet og ro ved Flekkefjord sykehus og rundt det videre arbeid med utviklingsplanene. Jeg er derfor svært glad for at akuttfunksjonene ved Flekkefjord sykehus skal videreføres. Når det gjelder Narvik sykehus, støttes det at prosess og vedtak i Helse Nord har vært i tråd med Stortingets føringer ved behandling av Nasjonal helse- og sykehusplan. Narvik sykehus skal fortsatt være et akuttsykehus med vurderings- og stabiliseringskompetanse, og ortopedisk aktivitet skal styrkes. Gastrokirurgi skal videreføres som poliklinisk og dagkirurgisk tilbud, og jeg er glad at ministeren vil påse at Universitetssykehuset i Nord-Norge følger opp styret i Helse Nords anmodning om å vurdere et poliklinisk dagkirurgisk tilbud utover vanlig åpningstid. President, i dag er det en gledens dag. Strukturen blir nå lagt i Norge. Det kan bli ro rundt sykehusene,
og ikke minst har Odda og Oddas befolkning, som har vært her i dag, får en god gjennomgang i Stortinget, og det sikrer tilbudet til de.